ambisjon at det offentlige skal være en medspiller for de aktivitetene dere driver, ikke en motspiller. Og derfor er det viktig at organisasjoner som Frivillighet Norge er aktører for å bedre frivillig sektors rammevilkår. Jeg vet at kulturministeren har hatt sitt første møte med Frivillighet Norge, og at hun ser frem til mer samarbeid og jobbe mer. Hun har også utstrakt egen erfaring med å jobbe med frivillighet i mange år, så hun vet litt hvor skoen trykker. Jeg vet at i forbindelse med deres årsmøte nå, så har dere altså fremmet 11 forslag til forenklinger. Det er jeg glad for, for vi trenger konstruktive, konkrete forslag til ting vi kan gjøre for å bedre rammevilkår. Veldig mange snakker om hvordan vi skal gjøre det enklere, men vi må gå fra ord til handling på å få det til, og da gjelder det å være konkrete og tydelige i hva man ønsker. For eksempel frivillighetsregisteret. I 2005 så Kulturdepartementet var ferdig med et prosjekt om forenklet innrapportering til frivillighetsregisteret. Og samtidig er det viktig at man sørger for at departementene i mye større grad benytter seg av det registeret, sånn at det ikke blir doble innrapporteringsrutiner. Og for noen av dere er det både triple og flere enn det. Jeg har lyst til å minne om at da frivillighetsregisteret ble etablert, så hadde vi også diskusjoner om det på deres møter i januar. For noen av oss var skeptisk til at dette ble for komplisert og byråkratisk, og var derfor skeptisk til innføringen av frivillighetsregisteret. Ikke formålet med det, men det. Nå sitter altså de samme personene med ansvar for å forenkle det, så da må vi jo sørge for at vi får til noe bedre. Det er altså sånn at man skal erstatte begrepet samfunnsnytte med entydige kriterier. Det mener jeg er viktig. Det er å finne klare og tydelige begreper. Det kan være at det blir flere begreper enn ett for å romme dette mangfoldet med det vi er nødt til å gjøre. Og det forslaget dere har om 14 definisjoner av hva et medlem av et lokalt lag er, kan kanskje forenkles til å være en litt mer generell definisjon. Kulturdepartementet har i samarbeid med barne- og ungdomsorganisasjonene utarbeidet en veileder hvor det foreslår at det er felles definisjon av lokaler for medlem på tilskuddsordningene. Og hensikten her er å gjøre det enklere for barne- og ungdomsorganisasjonene å søke på ordninger som er tilrettet for disse organisasjonene. For å si det som konklusjon på noen av disse punktene, dere har flere, jeg kommer tilbake til de, så er det jo selvfølgelig sånn at forenkling er viktig, samtidig som ikke forenklingen blir sånn at vi mister mangfoldet. Og det er liksom vår felles utfordring. For mangfoldet er viktig, organisasjonsformen er forskjellig, og da må vi sørge for at vi har det med oss. Spørsmålet om å koordinere med den statlige politikken, så er jeg enig at det er viktig. Samtidig så vil vi aldri finne frem til en ordning som passer til alle. Og noen ganger så vil enkelte departementer se på vårt område, da har vi så organisasjoner som fyller et særlig spesielt behov. Av og til også behov for at statsråden blir kritisert. Jeg husker jeg har hatt liv i alle organisasjoner som kritiserte flyktningepolitikken og kommunalminister. Jeg pleier å se på de nede av bordet av og til og si. Jeg bare minner på at lønn tales jo egentlig av skattebetalerne. Bare lyst til det. Noen ganger er jeg med til det. Men det skal vi faktisk ha i et samfunn som vårt. Vi skal også tåle å ha de kritiske meningene. Vi skal tåle å få motstanden. Og vi skal tåle på en måte å ha den diskusjonen for å få det til. Derfor så er jeg enig at vi må styrke koordineringen av den statlige politikken, men det er også da at mangfoldsbiten må vi ha med likevel. Regjeringen vil ha en sterkere satsing på kunnskap på frivillighetsfeltet, og har satt av 1,5 millioner kroner til mer forsknings- og utviklingsarbeid i budsjettet for 2014, utover det som var foreslått av den forrige regjeringen. Derfor så igangsetter vi også nå et fireårig forskningsprosjekt, med særlig fokus på frivillig deltakelse, utvikling og endringer i frivillig sektor. Se på det som jeg vet er viktig, inntekts- og finansieringskilder for organisasjonene. Og dette er jo da et spleiselag mellom flere departementer, og skal rette seg mot hele den frivillige sektoren. Kulturdepartementet har en tydelig ledelse, og kommer til å ta en enda tydeligere ledelse på området frivillighetspolitikk i vår. Jeg sier dette fordi noen av kravene dere stiller, skal det bli det enkelt for oss å innfri for vi er i gang med arbeidet. Så vet jeg også at det vil være andre som kan være vanskeligere å ta etter hvert. Og vi vil ha, måtte ha denne debatten i årene fremover,
om hvor mye forenklinger som ikke skal gå på bekostning av det som er mangfoldet. Mitt viktigste budskap til dere på dette årsmøtet i dag, det vi har ambisjon om å være en god partner for det arbeidet dere skal gjøre. Vi opptatt av å få gode forslag inn til oss. Vi opptatt av å være lydhøre. Mens med hver regjering så har ikke vi heller en åpen pengesekk. Den må også passes på av og til. Men vi skal finne gode løsninger. Og ikke minst vi opptatt av at vi må se på andre inntektskilder og større mulighet for inntektskilder til de frivillige arbeidet. Og så må vi sortere noe i årene fremover. Noen organisasjoner driver i dag på stor grad innsamlet midler, aktivitet som helt naturlige større bidragsområder for staten. Andre bør kanskje løfte enda mer sitt eget bidrag fra andre områder. Her det ulike situasjoner, og det skal vi være med på å diskutere med dere. Hver enkeltvis, men også som organisasjon. Så med dette har jeg lyst til å si lykke til med årsmøtet i dag. Tusen takk for muligheten til å komme her. Gratulerer så mye til Stiklestad-spelet. Et imponerende spel. Og det har jeg lyst til å si, den symbiosen vi nå har mellom kultur og frivillighet, mellom store arrangementer og frivillighet, helt fantastisk å se. Og se hvor mange organisasjoner som faktisk får nye inntektskilder, ved at det går et stort kulturarrangement som bygger på frivilligheten, viser at man har fått til en symbiose her, som utrolig bra. Man skaper interesse både for store lokale kulturtiltak og engasjerer enormt med frivillighet for å kunne gjennomføre det. Det hadde vi ikke klart å gjøre hvis vi skulle ta alt i statlige institusjoner. For de av oss som har sett kostnadsbildet der, så vet vi at det hadde vært uoverkommelig for oss. Takk for oss.